Hei, mitt navn Simon, og jeg har vokst opp her i Oslo. Faktisk min familie Oslobor i 5 generasjoner. De flyttet til Norge fra Litauen i 1905, som da var en del av Tsar-Russland. Her ser vi familien på landtur utenfor Oslo, rundt 1917, med slekt og venner. Og her ser vi min tippoldemor, Gelle. Da de kom til Norge, bosatte de seg på Grünerløkken, som mange andre jødiske familier, og også senere innvandrergrupper. Grünerløkken var en ny del av byen, og her var det billigere å bo. Her på Samtalshaugen bodde også flere jødiske familier. Her i Oslo, og etter hvert 62 kommuner over hele Norge, slo jødiske familier seg ned. Her i landet kunne de bygge et nytt liv, men de kom jo fra et sted. Den store jødiske innvandringen til Norge skjedde etter 1881 og kom fra Østeuropa. Mellom 2 og 3 millioner jøder emigrerte fra Tsar-Russland, men i 1920 hadde det bare kommet litt over 1400 personer hit til lands. Tenk dere at dette Tsar-Russland, et digert rike. Her bodde over 5 millioner jøder på slutten av 1800-tallet. Faktisk levde 80% av verdens jøder her. Men på grunn av antijødisk lovgivning hadde jødene bare lov til å bo i et avgrenset område. I perioder var det bare her de kunne bo, i det som rett og slett ble en jødisk zone. Her i zonen bodde de aller fleste i små byer eller landsbyer, kalt shtetl. Shtetlen kunne ha noen 100 eller 100 000 av innbyggere, men felles for dem alle var at jødene var i flertall. Noen av mine forfedre kom også fra en slik shtetl, som het Zedek. Det fantes tusenvis av slike shtetler i tsarens Russland. Selv om shtetlene var overbefolket og preget av fattigdom, ga de mulighet til å leve et jødisk liv i ikke-jødiske omgivelser. Shtetlen var ofte bygget rundt et torg. Her fant man kjøpmenn, skomakere, skreddere, vannbærere, melkemenn og murere. Viktig var også synagoger og religiøse skoler. Synagogene var som oftest bygd i tre, og kunne ikke være høyere enn stedets kirker. Shtetlen var mer enn bare et sted man bodde. Det var et eget fellesskap. Her hadde man for eksempel egne sosiale ordninger for å ta vare på de fattigste, og vise seg at noen var særlig begavet, betalte gjerne menigheten for hans utdannelse. Mine forfedre snakket språket jiddisch i shtetlen, men de lærte seg fort norsk da de kom til Norge. I dag er det bare en og annen av den eldre garde som fortsatt snakker jiddisch. Men shtetl er faktisk et jiddisch ord, som betyr liten by på norsk. Dette var en verden hvor tradisjoner styrte store deler av livet. Den mest kjente visuelle skildringen av shtetlen er gjort av maleren Marc Chagall, født Moishe Segal. I sterke farger skildret han shtetlen hvor han vokste opp, som en drømmaktig og symbolsk verden, som en fantasifull dokumentar. Men livet i shtetlen var også preget av utrygghet. Lover satte sterke begrensninger for hvor man kunne dra og hvilke yrker man kunne ha. Det var diskriminering og pogromer, og ikke minst økende fattigdom. Den økonomiske utviklingen på 1800-tallet forverret situasjonen dramatisk for de aller fleste. Industrialiseringen endret livet i shtetlen.
Utvandrerne var ofte de fattigste av de fattige. Her på Olav Ryes plass var sentrum for det jødiske dagliglivet på Grünerløkken. Selv kalte de det bare for plassen. Min tippoldemor og de andre jødiske kvinnene satt ofte på disse benkene når de fikk tid i alt strevet. Her fikk de høre nytt, eller noyes som de kalte det på jiddisch, mens barnene sprang rundt og lekte. Da jødene kom hit til byen, hadde de fleste i starten nok med å finne tak over hodet og få mat på bordet. Etter hvert utviklet det seg et blomstrende jødisk liv her i det nye landet. Faktisk fanns det på et tidspunkt 4 jødiske menigheter i Oslo. Og de bygget 2 synagoger. En på Sandalshaugen i 1920, og den her i Hausmannskvartalene året etter. Den på Sandalshaugen fortsatt i drift som synagoge, mens den her nå har blitt til museum. Hva tok de så med seg hit? De jødiske innvandrerne var ikke rike på materielle ting. De var rike på tradisjoner og religion. Men også fellesskapsfølelse, pågangsmot og tro på fremtiden. Sakte men sikkert bygde de seg opp et liv hvor de kunne leve godt, som jødiske nordmenn.